Fagseminaret «Vitenskapelige illustrasjoner, fakta og underholdning» er det niende i seminarrekken «Bilder som kilder». Det faglige ansvaret for disse seminarene deles mellom Jens Petter Kolløy, som er etnolog, kulturhistoriker og jobber på Billedsamlingen, og meg, historiker Bente Lavoll, som blant annet jobber med bilder i seksjon for bøker, sjeldne bøker og privatarkiv. I seminarrekken belyser vi bilders potensiale som kilder både teoretisk og praktisk konkret, og vi bruker et bredt kildebegrep. Vi mener, og erfarer også, at det er fruktbart å skape en møteplass for ulike faglige ståsteder og perspektiver, også med et stort tidsspenn. På dagens seminar skal vi se hvordan naturvitenskapelige illustrasjoner har endret seg opp gjennom tidene. På hvilke måter er disse bildene en kilde til samtidens forskning, ideologier og formidling? Og vi er veldig glade for å ønske velkommen dagens foredragsholdere, Jørn Hurum og Sara Østlund Nilsson. Og vi ønsker også velkommen til alle dere som følger med oss på nettet. Først en kort oversikt over dagens program. Foredragsholderne har en halv time hver til sine innlegg. Deretter skal først jeg og deretter Jens Petter bruke 5 minutter hver på å presentere relevant materiale som vi har funnet i samlingene. Siste post på programmet er en felles samtale. Og nå over til dagens første foredragsholder, så er Jørn Harald Hurum. Nå tar vi med hele navnet ditt. Han er professor i paleontologi ved Naturhistorisk museum, Universitetet i Oslo. Og fra 2004 har han ledet utgravninger av svanøgler og fiskeøgler fra tidsperioden Trias og Jura på Svalbard. Han har faktisk samlet fossiler siden han var 6 år. Og i en årrekke har han nå samlet på bøker fra vitenskapshistorien. Hurum er en engasjert formidler, noe som blant annet har resultert i flere bøker for barn, i samarbeid med illustratør Esther van Hulsen. Vær så god, Jørn. Ja, takk for det. Jeg ble kjempeglad når jeg ble invitert hit. Dette her er jo en av mine sideprosjekter, og har vært i veldig lang tid. Å prøve å forstå hvordan illustrasjoner egentlig har preget min vitenskap. For stein er vanskelig hvis du ikke har illustrasjoner. Så stein og fossiler og illustrasjoner, det henger veldig mye sammen. Og jeg kommer jo egentlig til å prøve å argumentere litt for at illustrasjonsteknikkene som vi ser opp igjennom, de driver også forskningen fremover. For illustrasjonene blir etter hvert bedre og bedre. Det er ikke alltid de blir bedre med en gang, men etter hvert så blir de bedre og bedre, de forskjellige illustrasjonsteknikkene. Og illustrasjonene var jo kjempeviktige for å kunne sammenligne ting over landegrenser, over store områder, når trykketeknikken tok av. Så det å kunne kommunisere både med tekst og bilder er utrolig viktig. Tekst er ikke nok, og det ser vi veldig godt hvis vi går tilbake til den første ordentlige naturhistorien, Plinius, som dør i 79 etter Kristus. Han skriver jo en bok, den store naturhistorien sin, i 77, og den er jo ikke illustrert. Det er masse tekster, og den er beskrivende på en måte, men det er helt umulig å vite hvilke steiner han snakker om for det meste. De siste 3 kapitlene er jo om stein, alt det andre er om alt fra jordas oppbygging, eller jordas plassering i universet til alle dyr og alle planter. Så det er en ordentlig naturhistorie. Men det han skriver om, de 3 siste bøkene hans, eller kapitler nesten som vi ville kalle det i dag, de er jo om stein. Og de første illustrerte utgavene, som denne her, den er fra 1525, det er den andre illustrerte utgaven. Den har ikke heller illustrasjoner som du kan kjenne igjen.
Det er ikke noe stein her som vi kan kjenne igjen. Det er en alfabetisk oppramsing av en hel masse forskjellige steiner og metaller, men vi vet ikke helt hva det er. Og dette her er jo hovedverket som siteres opp igjennom hele middelalderen når det gjelder stein. Og så kommer jo da den neste, heller ikke illustrert, Albertus Magnus. Han er jo, han er jo kjempesvær og skriver da kommentarer til alle Aristoteles verker, sånn at de blir mer forståelige. Men det Aristoteles aldri skrev om, det var stein. Han skriver om alt annet, fra sjelen til dyr til alt mulig, skriver Aristoteles om, men ikke om stein. Så Albertus Magnus, han legger til en bok som da kalles De Mineralibus, som egentlig da blir bare en del av, og mange trodde da i begynnelsen at det faktisk var Aristoteles som hadde skrevet den også, men det er det jo ikke. Det er Albertus Magnus. Så og dette er bare tekst, dette her også. Og dette kan vi ikke kjenne igjen ting på i dag. Det er masse rare navn her som vi ikke vet hva det betyr. De har bare kalt steinene sine. Den gangen så visste de at den hette det og den hette det. Men for oss som går tilbake i dette her, så er det helt umulig å skille. Spesielt fordi at det de kalte fossiler, det er alt som er gravd opp av bakken det, på dette tidspunktet. Det er alt mulig. Det er mineraler, det er metaller, men det er også arkeologiske funn, og det er ekte fossiler. Og dem blandes noe veldig i dette her lite systematiske måten å ramse opp ting på. Men så kommer jo da tresnittet, ikke sant? Og for fossiler så er det, når trykketeknikkene blir all right, så er jo det første gangen vi ser hva de mener med de forskjellige steinene. Det første er jo medisinske ting, sånn som Hortus Sanitatis. Fortsatt ikke mulig å kjenne igjen steinene. Steinene er bare sånne små klumper som plukkes opp av elva, eller som gis til en eller annen rik fyr som har vondt i øyet, eller som ørner samler i redet sitt. Sånn at du har ikke, du vet fortsatt ikke hva de steinene er. Vi vet at det, okay, de har forskjellige, de brukes forskjellig sånn medisinsk, eller at de ikke brenner, altså du kan lage klær av dem uten at de brenner, det er jo asbest da, det skjønte vi jo. Men de steinene som er tårer fra hjorten for eksempel, altså det er veldig vanskelig for oss i dag å vite hva det egentlig er. Så dette her går begynnelsen av 1500-tallet, fortsatt helt umulig å se hva de forskjellige tingene er. Det går an å gjette seg til noe av det. Men beskrivelsen er som regel veldig kort også, bare noen få linjer av hva som er egenskapene, fordi hovedsaken er veldig ofte medisinsk. Så det er mye mer lengde over beskrivelsene da om hva de virker for, enn hvordan de ser ut og hvordan du skal kjenne dem igjen. Den første boka som illustrerer, som er en ordentlig bok om fossiler og mineraler, som illustrerer dette her, det er Gessner. Gessner, han kommer i 1565, og er en bitteliten bok, men som er utrolig viktig, for den inneholder faktisk 72 illustrasjoner, der vi begynner å se hva de forskjellige tingene de beskriver er for noe. Og veldig mye, han gir jo ut også, altså Gessner er jo en sånn der stor mann i naturhistorien, han tar jo over for Plinius på mange måter, da på 1500-tallet med store illustrerte verk om pattedyr og om fisk og dyr i hav og sånn. Så, men når det gjelder stein, så får han bare gitt ut denne her lille boka her, bitt lite bok, fordi at den dør av pest bare noen måneder etterpå. Så dette her var vel en forstudie egentlig til en større bok, men heldigvis så fikk han i hvert fall gitt ut den like før han døde. Og vi kjenner jo igjen ting, vi kjenner igjen dette vi kaller ammonitter i dag, og han beskriver det jo som marine skjell. Det er ikke så langt fra, det er jo ganske så riktig det, men det er fortsatt mye rart som foregår, og det er morsomt å se hvordan også illustrasjonene legges inn i teksten allerede i denne første boka. Det er ikke sånn at det er enkeltsider med plansjer. Her legges de i teksten. Det er relativt moderne, egentlig. Så kommer da, han har en student som heter Bohin, som gir ut da
en bok like etterpå, i 1598, som egentlig handler om varme kilder i Bollen i Tyskland. Men den inneholder også alt om naturen rundt. Og det han gjør da, det at han illustrerer 210 illustrasjoner av fossiler i denne boka. Så det den andre, det bare de to bøkene fra 1500-tallet faktisk som, som har illustrasjoner av fossiler i noen mengde. Og disse, og han tar utgang, han illustrerer alt mulig rare ting, og så sier han bare, den ikke, dette her ikke, jeg vet ikke hva det men jeg lager illustrasjoner av det, så får andre diskutere hva det Og vi kjenner jo igjen i dag ganske mange av disse. Dette nøyaktige nok illustrasjoner til at vi kan kjenne igjen arter faktisk av fossiler i dag. Men han hadde lite peiling på hva det var, men det ble en slags bildebok av fossiler da. Så den, det siste verket som egentlig burde komme ut på 1500-tallet, problemet var det at denne mannen her, han hadde så mange manuskripter liggende at de ble trykt mye senere, aldri vanlig. Hadde den kommet på 1500-tallet, så hadde dette vært den store starten på forståelsen av fossiler. Problemet hans var at han hadde så mange verk og så mange trykkeplater, at han døde fra hele greiene, mer eller mindre. Og det ble gitt ut, denne boka om stein, den ble først gitt ut da i 1648, og da den allerede avleggs til de grader, blir redigert om av en slektning av han. Men, men det er jo mange, mange hundre illustrasjoner fra egentlig helt slutten av 1500-tallet, som da ikke gis ut før i 1648, som vi kan se da at okay, her begynner ting å ta form, allikevel om teksten er fortsatt veldig, egentlig henger veldig igjen. Så er de på vei, for nå begynner illustrasjonene å bli så gode at det går an å kjenne igjen ting. Og da begynner sorteringa. Sorteringa begynner med Anselm de Bot i 1609. Han bruker bare om igjen illustrasjonene til Gessner faktisk, så han ikke så veldig god på illustrasjoner. Så han bare kopierer de. Det var jo ikke noe copyright den gangen. Men han har en mulighet til å systematisere, fordi at han har sett bilder, han har sett trykk av disse forskjellige tingene. Han har en stor steinsamling som han kuraterer i denne boka og begynner å sortere ting. Dette regnes som den aller første systematikken innen stein. Den kom i 1609. Og han sorterer i store og små, gjennomsiktige og ikke gjennomsiktige og metalliske og sånne ting. Så det er jo ikke en systematikk vi bruker i dag i det hele tatt, men det er det første store forsøket på en sortering av steiner, og han bruker illustrasjoner innimellom for å vise hva han mener. Men fortsatt ganske knuspet og smått. Så i tredje utgaven hans, i 1647, så er Jan de Lat som fant ut at nei, dette her går ikke. Så han legger til. Så den er ofte bindet sammen, den boka til Jan de Lat og tredjeutgaven Anselm de Bot i 1647, med masse mer illustrasjoner. Da kommer mye bedre illustrasjoner av disse forskjellige tingene. Så det er den tidlige historien der. Men så, dette er jo de siste sånn, tresnitta. Nå kommer kobberstikka. Kobberstikk har en helt annen kvalitet. Dette her, det er liksom, for meg så er dette toppunktet på mange måter. Når det gjelder fossilillustrasjoner, det kommer med kobberstikka, for da begynner ting virkelig å bli gode. Da, Kircher han gir ut en bok første gangen i 1664-65. Dette her er 1682-utgaven, men det er samme trykkeplatene, med hundrevis av illustrasjoner fra Vatikanet sin samling. Og her ser vi igjen, altså, det som er litt morsomt er jo at hvis du ser tilbake igjen til den øverste tegningen her, det er trykket til Aldrovandi. Hvis vi går tilbake igjen til Kircher, så er jo det trykket her. Der.
Så Kircher, han samler illustrasjoner fra mange andre verker, putter sammen og kaller det sitt eget, sånn som var helt vanlig på den tida. Men han lager også mange illustrasjoner selv. Det jeg ikke tar med her, for dette skal handle om fossiler, er jo at han har de første virkelig store barokke snitta gjennom jorda med feite engler og flammer i midten og sånt, noe helt fantastisk. Men her er det ting som er så godt illustrert at du ser at, at det er fisker. Dette her er ikke bare noe sånn der fantasidyr-greier, dette er fisker. Og han er også den første som virkelig illustrerer rav, fossiler i rav. Noe som vi kjenner godt fra Sverige og Danmark og sånn, så klart. Og har til og med en fossil firfislig rav som er pavens. Så her er det detaljer på detaljer som gjør seg veldig godt på midten av 1600-tallet. Og det er jo da også da denne berømte tegningen her, nei, kobberstikket her, det er jo første gangen et levende dyr settes i sammenheng med fossiler. Det er Steno som gjør det i sin bok i 1667, som egentlig er en bok om muskler, men inni der så har den en disseksjon av et haihode. Som en del av den. Nicolaus Steno, han er jo Nils Stensen da, egentlig. Han kommer jo fra Danmark, drar til Italia, er i Padova på dette tidspunktet, og der fisker de opp en svær hai. Så klart han er anatomisk interessert, så han dissekerer den haien, det må ha lukta bra. Og så finner han ut at alle disse her tungesteinene som beskrives overalt, som har vært sånne amuletter, i mange, mange hundre år, for ikke å si tusenvis av år. Disse rare her som beskrives da som glossopetra, det er jo ikke slangetunger. Det er faktisk tenner fra en hai. Og han setter da det sammen og diskuterer det, og dette regnes jo som starten på paleontologien som vitenskap. Det er Steno sin myologia fra 1667. Som er en 15-siders sak gjemt inne i et anatomisk verk om muskler. Han sier dette er, han er forut for sin tid, Steno, så dette her er jo ikke noe som alle svelger så veldig fort når det gjelder da meningen med fossiler. Men denne illustrasjonen er slående og en av de virkelig store klassikerne innen både anatomi og innen spesielt paleontologi da. Omtrent samtidig, i 1670, så gir en italiensk kunstner, Scilla, ut en bok som er av en kvalitet som vi ikke har sett før. Han lager sine egne trykkeplater, disse kobberstikka her, de er av en sånn detaljrikdom som vi ikke har sett på fossiler før. De er så slående og så vakre, og det er mange av dem i denne boka. Den er faktisk såpass vanskelig å få tak i for forskere og blir såpass viktig at den trykkes om igjen da i 1759. En utgave som er mye enklere å få tak i enn 1670-utgaven, også for en boksamler. Men det er de samme trykkeplatene. Men han tegner disse trykkeplatene selv og gjør en kjempejobb. Det er ikke tvil om at det han illustrerer har vært levende en gang. For det var jo diskusjonen på dette tidspunktet. Er fossilene levende? Har de vært levende en gang? Eller er det faktisk bare kladder som Gud ikke har gitt liv? Som han bare kastet? Eller er det små egg av dyr som har vokst inn i sprekker i stein og blitt til dyr, men som sitter fast? Eller er det på en måte jævelen som har vært ute her for å forvirre folk og lager alt dette inne i steinen? Så her er det mange forskjellige teorier, og det er ingen som har helt rett. Men dette bølger frem og tilbake. Steno er den første som sier noe ordentlig om det. Altså Leonardo da Vinci sa også noe, men han trykte jo aldri noe. Så det var jo flere som var inne på ideene om at dette var organisk. Men spesielt disse illustrasjonene til Scilla er utrolig viktige, fordi at de er så tydelige at dette her er klisslikt ting som lever, enda det blir finnet inn i stein. Så da er det
egentlig. De fossilene som er veldig like det som lever i dag, de er egentlig ikke noe stort diskusjonsgreie på. Det er heller de, alle de rare fossilene som ikke har så mange slektinger i dag. Trilobitter og sånne ting. Kommer tilbake til det. Men så var det jo dannelsen da, hvor gammelt dette her er. Det er jo, altså her på denne tida, skapelse er tingen, ikke sant? 6 dagers med skapelse og så litt hviling, og så er vi i gang. Og det er ikke så lett å tilpasse alt dette som ligger inne i stein, så dette her må jo da være ting som kommer fra, fra antagelig som er begravd under syndfloden. Og der var jo Schweitzer den store. Schweitzer, han er en sveitser som skriver et utrolig kul bok i 1708. Der en hel masse fossile fisker fra forskjellige steder, forskjellige lokaliteter rundt omkring i Europa, de går til rettsak mot menneskeheten, fordi at de faktisk er døde på grunn av menneskens synder. Så dette, og han fører da, de føres som vitner, hver av disse fiskene, disse fossile fiskene. Og dette er svære, nydelige kobberstikk, som du bretter ut, og den er oversatt, den ble oversatt både til fransk og til tysk, men dette er den latinske utgaven, og de, så dette her er på en måte en argumentasjon for at fossiler er organiske, men samtidig at de er dannet under syndfloden, da, for du hadde jo ikke noe mer tidsperspektiv enn det. Men det er helt, helt fantastisk bok om, som tar den fullstendig ut og regnes som det merkeligste verket innen paleontologien noen gang. Han er mer kjent for å beskrive Homo diluvitestis trestis, altså denne kjempesalamanderen som han mente var et menneske som var død i syndfloden, som Cuvier beskrev på nytt senere som en salamander. Men ok, det er bare en liten ting. Dette her er liksom hovedverket hans, mener jeg, når det gjelder fossiler. Han gir jo ut Fysica Sacra senere, og bruker en del av disse illustrasjonene videre der, der han illustrerer naturhistorien til Bibelen i 4 bind. Men dette er starten i 1708, Piscum Querela et Vindicia. Så hele den diskusjonen slutter egentlig i 1726. Med denne boka her. Etter det så er fossiler organiske. Dette er den største sånn der, akademiske drapet, på en måte, i paleontologien. Johan Beringer, han var visst ikke en spesielt ålreit fyr. Han ble interessert i stein, og sender ut noen bondegutter for å samle stein for seg. Og disse begynner å komme tilbake med rarere og rarere fossiler. Og han samler inn lenge, og så skal en av studentene hans gi ut en doktorgrad, en sånn disputas, og så slenger han på en svær bok med en haug med illustrasjoner i av det som disse bondeguttene har funnet. Like før det går i trykken, så kommer en av kollegaene hans og så sier, du burde ikke se litt nøyere på dem da, det er litt skrapmerker på dette her. Og så sier han, nei, det jeg har funnet er en ny type, det er ikke fossiler på samme måte som mange av de tingene som vi ser som har levd, men det er ikke heller bare vekst i stein, dette er en ny gruppe av stein. Og han mener at han kan se både det ene og det andre i dem, som dere ser, både havfruer og i det hele tatt, og insekter og alt mulig. Og etter hvert så finner han hebraiske tegn og alt mulig, og det er kobberstikk etter kobberstikk etter kobberstikk. Helt fantastisk. Så han legger til et kapittel der han argumenterer for at dette er ekte, og så gir han ut hele greia. Og så smeller det jo. Det viser seg at det er to av kollegaene hans på universitetet som da har sittet og skrapet ut dette her og betalt de bondeguttene for å gi det til han. Det ender med at mye av dette blir ikke gitt ut.
Men det er ganske mange av førsteutgaven som allerede er solgt når dette skjer. Det blir en rettsak, delvis bevart rettsak. Rettssaksdokumentene, jeg skriver en bok om det. Veldig morsom, Beringers Lying Stones. Når han dør da, noen år etter, denne Johan Beringer, så blir jo restopplaget finnet på kontoret hans, han har ikke kastet det. Så universitetet de river ut første sida, setter igjen en ny første side og kaller det annenutgaven og gir ut alt sammen. Så, så de tenkte på penger den gangen også på universitetene. Så, men dette her er en utrolig historie. Det som også skjer på 1600-tallet og begynnelsen av 1700-tallet er jo at alle rikinger skal lage disse papirmuseene, disse skrytemuseene av samlingene sine. Og jeg har tatt med bare en, fordi at den her, dette er en av de mest sjeldne. Det er museum i Richterianum, som er gitt ut av en som heter Hebenstreit, som lagde den her. Han var så interessert i stein at han redigerte hele denne boka uten å få betalt for det av Hebenstreit, som, Richter, som egentlig da eide samlinga. Men det er første gangen vi ser farger brukt på kobberstikk av stein og fossiler. Disse er fargelagt, håndkolorert. Det finnes under 10 eksemplarer i hele verden av denne boka som er håndkolorert. Resten, altså den ble jo trykt da for veldig rike, så ble det jo håndmalt hver eneste en. Mens for andre så fantes det jo svart-hvit utgaver som bare hadde kobberstikkene uten at de var håndkolorert. Men de har gjort noen undersøkelser, for ettersom det er første boka som inneholder veldig mye også mineraler som er håndkolorert, så har de gjort noen undersøkelser og lagt dem ved siden av hverandre, og det ser ut til at han som har håndkolorert det, han har sittet med hvert eksemplar i hånda mens han har håndkolorert, for de er helt identiske, og da må du nesten sitte med steinen i hånda mens du fargelegger. Derfor så finnes det under 10 eksemplarer av denne boka. Og det er i 1743. Ikke så veldig lenge etterpå, på 1770-tallet, så kommer det vakreste verket om fossiler som noen gang er utgitt. Vi vet ikke hvor mange som er trykt. Det må være under 100 eksemplarer. Det er 4 elefantfolio-bøker. De er store. Og de har en håndkolorering som er bare utrolig vakre. Hvert eneste ting. Dette her er Knorr som begynte dette her, og så er det en som heter Valk som tok over når Knorr døde. Knorr og Valk blir det bare kalt, og den er utgitt både på latin og på nederlandsk og på fransk og på tysk, men i et veldig, veldig lite opplag. Men dette var kjempeeksklusivt. Dette var gutter som reiste rundt til rike samlere, og illustrerte de fineste fossilene fra hver samling. Og så måtte jo disse rikingene kjøpe hele bokverket når det kom ut, ikke sant? Og kunne skryte. Så under hvert eneste bilde så står det da Ex Museo, og så står det Kasimir Kristoffer Schmidl, står det her, som er en stor samler som også gir ut sine egne bøker på 1700-tallet. Så her er de første illustrasjonene av trilobitter noen gang, faktisk, i dette verket her. Og det er jo veldig, det ser helt tredimensjonalt ut. Det er så vakker håndkolorering. Det som skjer er at den siste illustrasjonen i denne boka, det er litografier. Eller det er fortsatt et kobberstikk, men det er fra det steinbruddet der litografisk kalkstein blir drivet ut. Så det er jo litt morsomt da, at dette er her, for det er jo starten på litografiene. Litografiene, blir brukt da på stein og fossiler fra sånn rundt 1780 til rundt 1900. Og alle dinosaurene, de kjente dinosaurene på begynnelsen av 1800-tallet, de er illustrert med litografier. Svære 1-1 litografier veldig ofte i Philosophical Transactions. Og de er såpass detaljerte at du får en fotorealistisk, så klart det er litt tolkning, men det er veldig fotorealistisk, denne her for eksempel. Dette her, det er jo Hyalosaurus. Og se her, dette er originalen. Denne finnes fortsatt i samlingene. Hvis jeg går tilbake. Sånn, se der.
Dette er den klumpen. Dette er utrolig bra. Litografier er nesten fotografier. Noen av de flotte er at de også blir brukt en til en. Se fingeren min nede i hjørnet der. Dette her er en til en hulebjørnskaller fra et kjent verk fra Schmerling. Og de aller første illustrasjonene av neandertalskaller i 1833. Så det som er et annet kjent fossil som ble funnet da på midten av 1800-tallet, det er jo Archaeopteryx urfuglen. Og den holder på her. Dette her er illustrasjon. Den er litt morsom, for du kan følge illustrasjonsteknikkene fra sånne dårlige tidsskriftsmagasiner til vitenskapelige litografier, og så kommer fotografiet. Og det, jeg har ikke klart å spore helt hva som er det første bildet av et fossil, men jeg tror det er ca. 1854, så det er veldig tidlig at de begynte å ta bilder. Mens her kan du se forskjellen da, på en vitenskapelig illustrasjon i trykt og et fotografi som ble publisert omtrent samtidig. Fotografiene i begynnelsen var jo utrolig dårlige. Ikke noe bra i det hele tatt, men etter hvert så kom det jo og ble da hovedtingen når det gjelder fossiler. Dere kjente kanskje igjen det fossilet som jeg viste nå på slutten. For dette her er jo et velkjent merke for fjellklær, Gore-Tex. Og det er jo egentlig dette fossilet her. Det er Berlin-eksemplaret av Archaeopteryx som har blitt så ikonisk at den har blitt til en brand, rett og slett. Så jeg håper de tjener noe på det. Den siste, som jeg bare kjapt skal gå gjennom, det er kromlitografier, for det ble ikke brukt mye til vitenskapelig. Der kommer populærvitenskapen for fullt. Illustrasjonene rundt populærvitenskap er veldig mye på slutten av 1800-tallet, er det kromlitografier som teller. For de blir fargesprakende, og det er billig å lage dem fargesprakende. Så her er det masse. De eneste som bruker dette her i noe mengde, det er paleobotanikerne. De som driver med fossile planter. De bruker en del kromlitografier på slutten av 1800-tallet. Mens andre som jobber med fossiler ser ikke ut til å bruke det vitenskapelig. Stålstikka, da går det jo mye fortere. Det er en kjempegrei måte å masseprodusere ting, og da begynner de med å sette sammen. Da fossilene plutselig kan sette sammen i forskjellige lag, de kan masseillustreres, du kan lage sånne oversikter av fossiler fra forskjellige lag. Tidsperiodene begynner å komme på plass, det begynner å bli sortert riktig, vi begynner å få en forståelse av at jorda er gammel, og at fossilene kan fortelle en historie tilbake i tid. Det skjer på midten av 1800-tallet. Omtrent akkurat samtidig med Darwin, ikke sant? Og da er det også at disse stålstikkene blir jo brukt veldig mye i populærbøker, lærebøker, i aviser, i populære tidsskrifter på 1800-tallet, og da kommer jo også formidlingen sånn som av dinosaurer for fullt, og Crystal Palace blir lagd, og de står jo fortsatt i dag, disse tidligste rekonstruksjonene av dinosaurer. Men vi ser jo, ofte så ser vi, ok, de drev med sånne, de var sånne feite, dorske greier, og vi skjønte ikke helt hva de var, men det er de kunstnerne som allerede den gangen ser på dinosaurer som aktive, og det er veldig rart å se at de går frem og tilbake, egentlig, fra dorske til, og det samme med Burian sin iguanodon, med de iguanodonene vi kjenner i dag, ikke sant, altså de endrer seg ganske mye. Den aller mest kjente av alle dinosaurer er jo Tyrannosaurus rex. Dette er det første illustrasjonen. Det er ikke særlig mye å skryte av. Det skulle bli det mest ikoniske som finnes, men det er en av de første illustrasjonene også som viser en menneske som skal av ved siden av. Og det er jo ganske lurt for oss å kunne gjøre dem ikoniske. Altså, det ble brukt vel et tiår før på en langhalsdinosaur, men jeg tok med T-rex her, for T-rex er jo tross alt kanskje det mest ikoniske vi har. Når det gjelder veien videre, så er det for oss forskere, når det gjelder illustrasjonsteknikker, så er det jo, nå er det mye 3D, det er mye data,
Det er mye som legges på nett, som ikke trykkes lenger i det hele tatt. Du kan laste ned filer av forskjellige slag. De fleste tidsskrifter er jo nå kun elektroniske snart. Så den papiræren er jo snart borte for forskere. Dessverre. Og mikro-CT har jo holdt på en stund. Ida var jo en av de første store som ble publisert. Når vi publiserte i 2009, så var det state of the art. Det vi gjorde med Ida i 3D. Men det som kommer nå, og som har kommet for fullt, det er jo mye billigere 3D-behandling, sånn som fotogrammetri, som vi jobber med nå på museet når det gjelder fossiler. Men dette er jo ting som ikke kommer til å bli trykt. Dette er ting som vi kommer til å se på skjerm. Så det er litt trist at det ikke blir bøker og papirtidsskrifter lenger. Så jeg håper det at denne oppsummeringen her, da, at den på en måte har gått gjennom noen illustrasjonsteknikker, og at dere ser at kvaliteten går forover. Men spesielt med foto så gikk den ikke forover i begynnelsen. Den gikk faktisk ganske langt tilbake før han begynte å gå forover igjen. Så den er en sånn unntak som bekrefter regelen. Men ellers så er illustrasjoner for oss alle naturhistorier. Jeg kunne ikke holdt samme foredrag om botanikk eller zoologi, men andre kunne holdt akkurat det samme for botanikk og zoologi. Det skjer omtrent akkurat samtidig. De forskjellige brukene av de forskjellige teknikkene, og hvordan det bygger forståelsen vår sakte, men sikkert om de objektene vi jobber med. Så det var vel det jeg hadde tenkt å si, så takk for meg. Tusen takk til Jørn Hurum for en flott gjennomgang og presentasjon av illustrasjonenes betydning for vår forståelse av fossiler. Vi går videre med neste foredragsholder. Det er Sara Østlund Nilsson. Hun er zooøkolog og forskningsbibliotekar her ved Nasjonalbiblioteket. Hun har bakgrunn som marinbiolog og har deltatt i forskningsprosjekter i havet utenfor Australia og Drøbak. Denne naturvitenskapelige bakgrunnen er en nyttig innfallsvinkel når hun nå arbeider med vitenskapshistorie. Sara er en inspirerende formidler, og hun bruker både ord og egne illustrasjoner når hun lager fagbøker for barn. Vær så god, Sara. Ja, idag då ska jag prata lite om vetenskapliga illustrationer. Och en vetenskaplig illustration är en förenkling och tolkning av verkligheten som beskriver och bidrar till förståelsen av objektet. Men vetenskapliga illustrationer kan faktiskt vara lite allt möjligt. Från bilder på vaskemaskinens delar till en bruksanvisning till planeterna i vårt solsystem. Egentligen omger vi oss av mängder av vetenskapliga illustrationer i vardagen utan att vi reflekterar över det. Men det som är viktigt med en vetenskaplig illustration är att den har ett ändamål i sig. Den ska liksom ha en agenda. Vetenskapliga illustrationer finns inom många fagfält, men jag kommer hålla mig till biologi idag. Och de här illustrationerna är från Artdatabanken som genomgående representerar sina arter via vetenskapliga illustrationer av hög kvalitet. Men det finns också, de har också lagt in fotografier vedlagda hos några arter. Och här ser vi konstnärer med exakthet återgett de arttypiska dragen. Och hos en del insekter kan detaljer som hårstrå på benen faktiskt vara riktigt viktiga för artigenkänningen. Vetenskapliga illustrationer används fortfarande flitigt inom biologin för artbeskrivning eller läroböcker inom cellbiologi och anatomiböcker i medicinfaget. Men det kanske är lätt att tänka sig att vetenskapliga illustrationer skulle ha dött ut under fotografins tidsålder. I gamla dagar fanns ju inga annat redskap att använda sig av än att teckna av föremålen. Men det kommer nog alltid att finnas ett behov för vetenskapliga illustrationer. För objekt som till exempel är allt för små eller objekt som är utdöda, som Hurums dinosaurier. Men en vetenskaplig illustration kan göra så långt mycket mer än ett fotografi. Den kan beskriva samband som till exempel insekternas metamorfos eller malariaparasitens livscyklus. Och ibland så behövs en kombination också av både fotografi och
och illustrationer. Och här jag ska börja lite grann och visa olika typer av illustrationer. Och jag tänkte börja här med det Humani Corpus Fabricia som vi har här i Nationalbiblioteket. Och vår utgåva är från 1555. Och det här är väl ett av historiens mest ikoniska anatomiska verk. Det Humani Corpus Fabricia, det betyder lite kroppens verkstad. Och den blev skriven av Andreas Vesalius. Och innan och under stora delar av medeltiden ansågs dissektioner av den mänskliga kroppen som blasfemi. Eftersom människokroppen ju var Guds verk. Och det skulle man ju inte vanhelga genom att gräva i. Men så småningom växte det fram en vilja och en rörelse i Frankrike och i Italien främst under 1300-talet. Och dissektioner påbörjades på universiteten och senare för publikum. Och vi känner ju Leonardo da Vinci, han tecknade ju också anatomiska delar. Han publicerade aldrig dem. Han publicerade några som hade med proportioner på människan att göra. Men det skulle vara alltså var belgaren som sen blev professor i Padova i Italien, Andreas Vesalius, som revolutionerade anatomin. Och det var just för att han, det som var nytt var att han gjorde sina direkta egna observationer och omsatte dem i bilder. Detta gjorde anatomin, att anatomin övergick till att bli ett visuellt fag. Hittills hade beskrivande texter, framförallt ifrån Galen, som var en grekisk anatomist, citeras om och om igen. Men liksom med Hurums fossilbilder, det var texter. Det fanns inte bilder. Han, Andreas Vesalius transformering skulle präga faget i över 200 år. Verket blev ju nästan som en bibel inom anatomin och vägvisare för efterföljande verk. Men varför illustreras ofta kropparna i hans verk som de fortfarande lever? De vandrar runt ofta med landskap i bakgrunden och ibland kan de även vara så pass makabra som mannen längst till höger som har flott sig själv och står och ser på sin egen hud. Men och att de har avbildats som levande väsen har förundrat mig mycket. Men så tänkte jag lite grann att kanske det var så här för Vesalius att det hade varit mer makabert att avbilda dem som döda. För genom att levandegöra dem kunde ingen som fortfarande höll sig till den gamla skolan anklaga honom för likskändning och blasfemi. Kanske gick det lättare att sälja in boken med de levande kropparna när dissektioner av de döda under så lång tid hade varit helt otänkbart. Och att beskriva det osynliga. När objekt är för små så måste man ta till illustrationer. DNA-molekylen är ju ett sådant exempel på ett pyttelitet objekt osynliga för oss. Men vi ser ju produkterna av det i oss själva och i naturen som omger oss. Illustrationen av DNA-molekylen publicerades i aprilupgavan i Nature 1953. Och forskarna hette James D. Watson och Francis Crick. Och den här illustrationen på DNA-molekylen, den blev ikonisk. Men skapandet av denna illustration var faktiskt lite mer ohögtidlig än vad man skulle kunna tänka sig. I en intervju för tidningen New York Times för några år sedan så berättade Dr. James Watson historien bakom hur illustrationen kom till liv. Och det var faktiskt nämligen så här att de tänkte sig att Francis can't draw and I can't draw and we need something to be done quick. The drawing showed the essence of the structure and it became historically important, reproduced over and over and again. Och det var faktiskt Francis Cricks fru Odile som gjorde den här illustrationen av DNA-spiralen. Och hon satte in en imaginär axel så att man förstår den lättare. En förenkling som ger oss insikt hur kärnan av DNA ser ut, vilket är ju vetenskapsillustrationens viktigaste uppgift. Och den här har ju då blivit sagt att ha scientific value beyond it has iconic importance beyond its scientific value. It came to symbolize man's discovery of the biological basis of life and evolution. Sagt med av professor Teres Seyniskov på Salt Lake Institute.
Men sen var det ju också kristallröntgenfotografierna från Maurice Wilkins och Rosalind Franklin som var väldigt viktiga byggstenar för att förstå dubbelspiralen. Och de mottog ju då Nobelpriset 1962. Dessvärre utan Rosalind Franklin, till trots för att hennes bild utgjorde kärnan i bilden av de bilder som togs. Men det var också fler kvinnor involverade i den här världsberömda publikationen. James Watsons syster Betty var faktiskt den de rekryterade för att skriva ihop manuset. Coronaviruset. Denna mikroorganism som på rekordfart har orsakat en världsomfattande pandemi som vi befinner oss i idag är ju exempel på någonting som är osynligt för blotta ögat. Och om vi ser ett fotografi av det så skulle man nästan kunna tänka sig att det har ett flat struktur och påminner om vintercykelhjul kanske med piggar på. Men det här ger ju oss en illustration, en överlägsen förståelse av hur det kan se ut. Den framhäver virusets runda form. Och man ser även genomsnitt av viruset, man ser dess mRNA som ligger inne i det och man ser membranerna. Men färgsättningen är nog mer fantasi här och den har nog tagit till för att förstärka detaljerna i bilden. Och det är ju för att fånga essensen av hur viruset ser ut. Och förstå sammanhang kan illustrationer användas till. Och här har vi Maria Sibylla Marian. Och här ser vi till vänster hela livscykeln av en silkelorm. Från ägg, larv, puppa som ligger inne i silketrådskokongen och väntar på att bli en färdig sommarfugle. Vi ser även värdplantan som den är helt beroende av. Den spiser nämligen kundblader från morbärträd. Och illustrationen visar också löven, hur de ser ut på morbärplantan. Och den andra illustrationen visar inte bara nattsvärmaren uppe till vänster, men även två parasitsteklar. Kanske hon har sett att de har lagt ägg i sommarfuglelarverna. Den här bruna björnspinnan finns efter hela kusten i Norge. Och den är inte lika kräsen som silkesormen, den lever på flera olika planter. Intressant nog är den röda färgen en varningsfärg för att den är giftig. Men på natten så syns ju inte den här varningsfärgen. Forskarna idag har funnit att den producerar ett varningsknäppande ljud när fladdermöss på natten närmar sig den. Som gör att fladdermössen lämnar den i fred. Det här visste man ju inte på Maria Sibylla Marians tid. Men man kan tänka sig att om hon hade vetat detta så kanske hon hade ritat in en besviken fladdermus där. Här har vi en liten jämförelse då med Artdatabankens Torbjörn Östmans bild. Och en bild från 1700-talet. Så tekniken har ju gått framöver väldigt inom illustrationstekniken. Jag ska bara nämna systrarna Scott också. De var australiska, levde i Australien. Och de gjorde också väldigt mycket illustrationer på metamorfos på planter. Det här är alltså illustrationer som är så detaljerade så forskare idag använder dem. Och speciellt så lägg märke till benen nederst. Här ser vi benen. Behåring och antenner då, som kan vara artspecifika detaljer då, som är viktigt för artigenkänningen. Men ofta används ju då vetenskapliga illustrationer i floror. Speciellt den här floran har ju blivit lite intressant för att det är ju Norges första flora och det var rätt och slett gjort för att det var en nationell plikt att göra den här floran. Det var så att i ett brev till Linné så skriver Gunnerus att han kände sig tvungen att skriva en norsk flora eftersom ingen av hans landsmän kände sig villig att göra det. Men Gunnerus var inte skolad alls som botaniker. Han hade nog studerat det mesta inom filosofi, teologi, metafysisk logik, historia, folkrätt, ja, massor, men inte botanik och historia. Men han genomdrev verket i alla fall för att han var så irriterad över att norska planter skulle ingå i ett verk som skulle heta Flora Danica. Så att detta var alltså ett nationellt krig på plantenivå. Och det var Jakob van der Lippe Parelius som signerade som gjorde många av de här illustrationerna i Flora Danica. Och här ser vi en den heter knärot, alltså det är en orkidé. Och här ser ni hur en bild ser ut. Och här kan man ju då se att en illustration kan ju få med sig en när
en lite mer detalj hur själva blomman ser ut samtidigt som den får med hela blomställningen och ja. Så där har vi lite jämförelse kanske med fotografiet och illustration. Jag ska bara gå in lite grann på Georg Ostjansars arkiv som vi har ju hela arkivet här i Nationalbiblioteket. Han var ju biolog och han är främst känd för sin insats inom taxonomin. Han skrev många nya arter och främst så var han väldigt stor på kräpsdyr. Hans arbete har gjort honom till en av Norges fortfarande mest citerade biologer genom tiderna. Och han fortsätter så citeras ivrigt idag. Och han gjorde extremt vackra och detaljerade artbeskrivningar av dyr. Här ser vi en illustration över vintertorsken eller skrejens utveckling. Elegant nog har han ritat in luftbubblorna längst uppe som flyter, som gör att äggen flyter. Här ser ni luftbubblorna. Han var den första som fann ut att skrejens ägg flyter. Och det här var ju väldigt stor betydelse för spridningen av äggen och fiskebeståndet. Den här upptäckten revolutionerade på den tiden fiskeriforskningen i mitten av 1800-talet. Och han har ju också extremt fina illustrationer och han sätter i, alltså man kan se pigmentet i fisklarverna, hur det utvecklar sig. Men han beskrev också stora djur som valar. Här ser vi en illustration av valens inre organ. Och det här var ju då under en tid man inte fann plast i magarna på våra marina djur. Att få proportionerna riktigt på sådana stora djur som blåval är ju inte helt lätt när man ska illustrera. Och Sars beskriver faktiskt själv att han gick direkt uppe på valen och stegade ut måtten för att han sen satte sig på en höjd och tecknade av djuren. Brisinga kan man ju säga förenar Sars och Asbjörn lite grann. Författaren och folkminnesamlaren Peter Christian Asbjörnsen fann nämligen en märklig sjöstjärna på cirka 400 meters djup i Hardangerfjorden i mitten av 1800-talet som han gav namnet Brisinga. Efter Brisinga men halsmycket till Fröja, fruktbarhet och kärleksgudinnan i norrön mytologi. Och det här fundet väckte ju väldigt stor uppsikt på väldigt många ställen för ingen visste ju att det fanns liv så djupt ner. Och inte bara det, men de trodde att det var en link då mellan, den hade lite drag av fossila sjöstjärnor och man trodde att det här kunde då förklara linken mellan moderna och fossila sjöstjärnor på den tiden. Och sen så fann ju Sars själv en sjöstjärna på hela 600 meters djup som han publicerar och den publikationen skickade han till Darwin. Och Darwin skickar tillbaka ett brev och tackar och vi har det brevet här i Nationalbiblioteket. Jag ska gå in lite grann på fagböcker för barn och ungdom. Och Asbjörnsen han kom ju med en serie med barnböcker och med böcker också för ungdomen och för allmän i naturlära. Och här är några träsnitt ur de böckerna för ungdomen. Och han har ju då i första delen av djurriket så har han ganska lite text. Men han har väldigt mycket illustrationer. Men sen i de andra delarna så går han mer i detalj in på varje djur och skriver längre text. Och så har han bilderna då till varje djur. Där. Och här ser vi ju då innanmätet på en skalbagge längst till höger. Så det var mycket sådana detaljaktiga beskrivningar om hur djuren ser ut. Och han gick in också, vi har ju laxelus längst upp till vänster där och det var kräpsdyr och går in också på parasiter som bändelormar. Men man kan också se att de är lite humoristiska, de riktar sig då till lite ungdom. Här ser vi en valfångare som åker ut ur båten. Och här ser vi en indisk vävarfågel i Asbjörnsen sin bok. Och det som är lite roligt också är ju att det är en annan bok som heter Naturlära för allmuen. Då. Och den är gjord av Nils Johan Berlin. Och den är
publicerad här i Norge. Och där har de ju en ganska liknande teckning då på vävarfågeln då, med paret som sticker ut huvudet. Men att Asbjörnsen justerade sina bilder mot barnböckerna och hur barn kanske tycker om att titta på bilder, det ser man ju. I hans naturhistoria för barn så är de väldigt färgsprakande planscher. De är väldigt runda och fina illustrationer som jag tänker attrahera barnläsaren. Och den här boken påminner ju starkt av en annan bok som kom ut i mitten av 1800-talet som är en översättning från tyska av Martin. Och här ser vi också egentligen, de är lite barnsliga med illustrationerna, men det här är då ägnat för egentligen lite äldre barn. Så det var. Men att det fanns en liten tillpassning av barnböcker i naturlära för barn redan på 1800-talet, det kan man ju se. De är ofta, om vi ser nu böckerna av Christian Smiths i naturhistoria för barn, så är det ofta kor eller husdjur i mitten och så är det lite andra böcker så det, eller djur. Som man kan se, så att det verkar som om det är liksom lite, här ser ni korna och här är ju hundar och så är det lite vilda djur omkring, så att barnen kan känna igen sig liksom i ett djur och så ta det utgångspunkt. Och sen har vi Christian Raffs naturhistoria för barn, här kom lite tidigare och här ser vi ju då, det är lite mer liv i böckerna, här ser ni två apor, jag vet inte om det ska vara orangutanger. Och de håller in och sticker och sen så ser vi också hur fågeln här tittar väldigt misstänksamt på ormen och så har du valfångst vid sidan av. Och det är lite action som händer där. Men likaväl är ju barnböckerna på den här tiden, det är liksom lite pedagogiskt och det är väldigt strikt. De bär ju prägel av sin tid med strikta planscher och ja, den mer pedagogiska, den mer förmyndarberättaraktiga stilen då. Och det är ju så att böcker följer ju tidens anda. Och hur fångar man in barna i den vetenskapliga magin? Vi ska gå över till viktorianska England. Och där på slutet av 1800-talet så var ju Ferris extremt populärt. Det var under den här tiden Peter Pan skrevs, som egentligen då, det är ju en skönlitterär bok, men den var ju väldigt grym och mörk historia, men Peter Pan var en fairy som rövade bort barn och många barn faktiskt dör, de går till gravarna och ser på dem sen. Så fairies kunde vara väldigt obehagliga saker om man inte hade en god kontakt med dem. Men den här fairyvärlden var väldigt lockande, och speciellt för barn, och det var magi i det, och det var en dam som lyckades och utnyttja det här för att locka till sig barn in i vetenskapen. Och det var Arabella Buckley. Och hon skrev en rad med faktaböcker för barn. Och hon arbetade som sekreterare åt den berömda geologen Charles Lyell. Och korresponderade väldigt mycket med Darwin. Och som ni ser på bokomslaget här, så The Fair Land of Science skrev hon. Och här ser ni Ferris då som... Ja, det är magi alltså, med feer överallt. Och så här börjar Arabella Buckley sin bok. För att fånga in barnen i denna magiska värld, som ju är faktiskt vår egen. I have promised you to introduce you today to the fairyland of science. A somewhat bold promise, seeing that most of you probably look upon science as a bundle of dry facts, while fairyland is all that is beautiful and full of poetry and imagination. But I thoroughly believe myself, and I hope to prove to you, that science is full of beautiful pictures of real poetry and wonder-working fairies. And what is more, I promise you that they shall be true fairies, whom you will love just as much when you are old and gray-headed as when you are young, for you will be able to call upon them, whether you wander by land or sea, through meadows or through wood, through water or through air, and nothing, or though themselves will always remain invisible, yet you will see their wonderful power at work everywhere around you. Och illustratören här var James David Copper, och han var extremt känd. Han hade illustrerat för själva drottningen och inte mindre än Darwin, Huxley och Livingstone bland annat.
Och det var ju då, kanske var det i förbindelse med Darwin, hon fick denna fantastiska illustratör i sin bok. Och den här boken utkom då i Norge redan 1887. Och då det här, ja, det hette ju äventyrens, vetenskapens äventyrland på norska. Och när hon beskriver vetenskap så benyttar hon sig av dessa feer, sagoväsen, för att göra intresset större för barna. Hon skriver, so if we could travel up through the clouds where the fairy power at crystal, of crystallization is at work. Så hon utnyttjar alltså fairies då för att locka till sig barnen. Men allting är ju riktigt korrekt, alltså snökristallerna, att de ofta är sexkantiga och sånt. Så fakta och bilderna är kristallklara. Och 129 år senare då, så i Kristi Bloms bok om snö och is och klima är berättargreppet inte så himla olikt. Och fagmässiga delar i den, om den sexkantiga snökristallen är ganska likt. Förutom att hon såklart har skippat biten med fairies, eller nisserna som de faktiskt blev kallade på den norska utgåvan. Och hon skriver, en snökristall faller till jorden, färden uppe, startar upp i luften i många tusen meters höjd. Fnugget har form av en liten stjärna med sex armar. Så det är ju också väldigt sån lockande text. Och bilder i böcker, som Jörn Hurum sa nyss, det följer ju tekniken också med utvecklingen av tryckarkonsten. Och det ser vi ju väldigt, väldigt tydligt här också. Träsnitt till kopparstryck och litografier och sen dagens tekniker som är väldigt digitala. Men det präglas också av tidens hållningar. Som jag sa förut så var det ju lite mer belärande hållning som syns tydligt här till vänster. På mannen som lär barnet. Och den är ju då från Orbis Sensualum Pictus. Alltså världen i bilder, som räknas vara en av de första bilderbok för barn och handlar om naturkunskap. Och sen så ser ni hur en modern bok då kan se ut. Den blir ju liksom en liten mix mellan skönlitteratur och fagbok. Och Sonja, barnboksförforskaren Sonja Hagerman sa ju att bildmaterialet måste betraktas ur två synvinklar. Vad betyder bilderna för sin tids barn? Och vad förtäller de om skiftande syn på tidens barn? Och här är ju från en skönlitterär bok som heter När Palle är ensam i världen av Jens Sigsgaard. Och här ser vi ju då, det skiljer då 35 år mellan de två olika upplagen. Och där har du ju en helt annan, alltså en helt annan tillnärmande sätt i bildspråket för Palle när han ska stiga på tricken eller bussen. Men även fagböcker må ju anpassa sig i tiden. Det här är en av mina egna illustrationer till en bok som jag jobbar på just nu. Och här ser vi då att en jänta kikar på hårlös via iPaden. Och hennes väninna ska ju snart till att sprida en av sina hårlös över till henne. Rubriken på stycket heter Hårlös dejtar på nätbrett. För det är ju faktiskt när barn lägger huvuden samman och ser på sina telefoner som de här små parasiterna sprider sig över till varandra. Och här har vi ju då tagit med en iPad för att barna ska känna sig igen. Och på iPaden så sitter hon faktiskt och surfar lite om hårlös. Kanske en skoluppgave eller något. Och som sagt, idag har ju den digitala utvecklingen i takt med billigare och bättre tryckmetoder möjliggjort färggranna omslag på diverse böcker. Men fagböcker kan vara väldigt tidskrävande för många förlag, eftersom det ska ju vara faktagranskning och det är väldigt mycket bilder i dem. Och det är ju inte läroböcker, utan som Asbjörnsson skrev i sina böcker, ja, han nämnde ju också det, att de här faktaböckerna ska ju vara ett komplement för den unga läsaren, eller den ska läsas av lust. Och så ska det ju också ge barna tillgång till fördjupning i fakta på det som de är upptatt av. Men var går då balansen mellan fantasi och fakta i vetenskapliga illustrationer i fagböcker? Måste de faktiskt skiljas åt, eller kan de kombineras? Och vem är det som styr? Är det texten eller är det bilden?
Och barnläsaren har ju också andra behov än vuxna, speciellt de yngre. Så måste ju storyn vara så fängslande så de sugs in i den här magin i faktavärlden. Men läskunnigheten kan ju vara begränsad på många småbarn och då är ju bildspråket väldigt, väldigt viktigt. Och det är ju så att en verkligheten då, hur formas den i en vetenskaplig illustration? Den här kan vi, ja, vi ska hit. Olika uttryck har ju olika mottagare. Här har jag tagit mig själv som exempel. Det är en fagbok som jag varit redaktör på och sen är det en av mina barnböcker. Och här ser ni ju helt olika uttryck då, på vilken målgrupp man vänder sig till. Men fakta måste ju inte bara anpassa sig i tiden. Och, som sagt, de måste ju då i mötes gå olika åldersgruppers behov. Och en författare som jag syns gör det här väldigt flott är Synnøve Borge. Som tillsammans då med sin illustratör Lisa Myhre som är känd för den här tecknarserien Nebe gör ett väldigt flott gott jobb tillsammans. Om boken kan vi läsa. Humlor är ville, vackra och nyttiga. De har inte god päls som de har lika god päls som en katt, går i hi som en björn och ruger på äggen som en höna. I tillägg gör en viktig jobb. Det pollinerar plantorna våra, slik att vi får bär och frukt. Men humlor är en truetart. Heldigvis är det många vuxna och barn upptatt av detta nu. Humlor är i vinden. Och i boken så handlar det ju också då om den här stackars stenhumlan som har ju en hotfull fiende. Och det är gökhumlan. Och här har Lise Myhre då gjort en fantastiskt jobb med den här gökhumlan som kommer in i boet. Och vill överta boet från drottningen. Och hon skapar väldigt stor dramatik i det här. Och det är ju kartonliknande bilder, men det gör ingenting. De är inte exakta humlor i leder och allting. Men det spelar ingen roll, för de har ju vid sidan av historien som går, så har de riktiga bilder av humlor, äkta, alltså fotografier. Och här får jag citera Arabella Buckley, för här har de ju faktiskt, här får de ju barna och enter the world of science and enjoy it. Och dramatiken fortsätter och jag måste ju säga att själva bilder och text i de här böckerna är ju i fullständig harmoni, det är en symbios. Men så ska jag bara avsluta med att berätta lite om hur en vetenskaplig illustration formas. Och det kan man ju göra på väldigt många sätt, men nu tar jag bara mig själv som exempel. Som i den boken jag håller på att jobba med nu, som ska handla om parasiter, har jag gjort de förberedande illustrationerna. Men det man måste göra då, det är ju att studera. Man måste ju väldigt, väldigt noggrant studera hur djuren ser ut. Och speciellt djur man aldrig har sett förut kan ju vara lite knepigt. Och det som ligger under mikroskop, de kan ju få lite konstiga proportioner i mikroskopen. Så du måste se på väldigt många bilder. Eftersom ett objekt kan lägga sig skevt liksom i vätskan i som de simmar i under mikroskopet. Och här då har jag jobbat med en illustration om dvärgbändelorm. Och då har jag tittat på bland annat de här. Och de här. Och här har jag sett bakkroppen på en sån förstoring och ser liksom hur äggen faktiskt framträder. Och då blir ju tolkningen min i alla fall cirka så här. För här måste man ju då visa att det är en rörelse. Du ser att de här små bändelormarna, rävens dvärgbändelorm, den bevegar sig upp till tarmepitelet. Så använder den här krokarna de har på huvudet och sugpropparna för att sätta sig fast. Och här är ju då, vad är fantasi och vad är verklighet? Här har jag medvetet valt bort att göra krokarna 25-30 stycken som man normalt kanske skulle ha gjort i en annan typ av illustration. För att det hade bara sett ut som det var något fluffigt hår på huvudet. Det hade inte sett ut som krokar. Så av och till får man då liksom dra ner lite på den
korrektheten då för att visa vad är ändamålet, vad är viktigast i illustrationen. Jo, det är att den ska ha krokar som den kan haka sig fast på. Så kan det heller i texten då framgå hur många de har. Så det är lite såna val ibland man får göra. Och här ser vi då bändelormen som det är samma art ifrån Asbjörsens på mitten av 1800-talet. Och sen är det väl en fråga om texten, är det den som ger riktningen mot att det är en faktabok eller är det själva illustrationen? Och det här är ju från en faktabok som heter Fisk du aldrig har spist. Men den här själva illustrationen hade fungerat, tycker jag i alla fall, lika bra i en skönlitterär bok. Kanske om några som badar i vattnet, några barn. Men det är en faktabok och det, här är det texten som styr in allt till att det är en faktabok, en upplevelse. Medan den här illustrationen är ju kanske väldigt svår att få till en skönlitterär upplevelse genom bilderna. Den här ser vi att det är en faktabok och du ser siluetterna där som gör att du ska kunna artigenkänna dem. Det är också en förenkling av hur de ser ut där du framhäver hur taggarna och själva formen på fisken ser ut då, för du ska kunna artbestämma dem. Och jag ska avsluta med Beatrice Potter. Hon skrev ju skönlitterära böcker som vi alla vet. Och även en skönlitterär bok kan ju ha korrekta bilder. Men hennes bok är ju såklart skönlitterär för det är ju få grodor som simmar runt med metspö och har regnrockar, alltså Macintosh och galoscher på sig idag i alla fall. Hon har en väldigt antropomorfisk tillnärmning, så vi vet att det här är ingen faktabok. Men vi kan se då att hon gör ju faktiskt bilderna helt korrekta. Här får ju Mr. Jeremy grodan upp en stickleback, alltså en trepiggad stingsill. Och detta tycker han är väldigt, väldigt hemskt, för han sticker sig på den. Men den är helt korrekt ritad, förutom att den piggen närmast stjärtfenan skulle ha varit liksom mindre. Men hon får fram poängen att det är ingen som kan ta miste om vad det här är för art. Och här då så ser vi ju lite grann att han har ju gjort illa sig på stingsillens taggar. Ja, stingsillens taggar är ju ett försvar för att bli uppäten. Men det är också som gör det här är ju att det börjar ju komma lite dramatik in i boken. Precis som i Synnøve Borges bok om stenhumlan så närmar sig nu här. Alltså, hon har ju ritat örrättet som närmar sig underifrån. Han ser ut som en stor vithaj som kommer och ska sluka stackars Mr. Jeremy. Så här är dramatik. Det slutar väldigt lyckligt då, för att örrätten han tyckte ju såklart inte om Macintoshen. Han tyckte den smakade väldigt, väldigt dåligt. Så att grodan Mr. Jeremy får ju simma fri. Örrätten är också helt fantastiskt korrekt ritad. Jag skulle faktiskt kunna säga, ja, det är ju ingen som inte skulle ha någon invändning mot att det här var en torsk istället för en örrätt. Detta är en örrätt. Beatrice Potter såg nämligen aldrig konst och vetenskap som två oförenliga aktiviteter. Men hon noterade sig i det hon såg i naturen för att visa fram skönheten som omger oss. Och det är inte så många idag som känner till att hon i tillägg till att vara en skönlitterär författare faktiskt också var lite grann av en soppforskare. På den tiden fick ju inte kvinnor studera högre utbildning, men hon var otroligt intresserad i sopp och speciellt i lav, denna hybridorganism mellan alg och sopp. Hon tyckte det var ett mysterium. Och hon gjorde egna experiment där hon fertiliserade lav och beskrev fertiliseringen i detalj och sporutvecklingen i detalj på lav. I vetenskapliga illustrationer av väldigt, väldigt hög klass. Hon illustrerade mängder av sopp. Och en publikation om lav blev faktiskt uppläst i The London Linnean Society. Men till trots för hennes nyupptäckter och att ingen i huvud taget hade kommit så långt som henne och till trots för de extremt detaljerade och precisa illustrationerna så lades den papret bara åt sidan. Så själv måste jag nog säga att jag tycker en vetenskaplig illustration är ett stycke konst ibland och det kan gott hänga på väggen.
Och jag håller med Beatrice Potter att det behöver faktiskt ibland inte göra någon större skilje åt det. Det kan vara väldigt etiskt vackert båda två. Och det var allt jag hade att säga, så jag vill tacka för mig. Ja, tusen takk, Sara Østlund Nilsson. Dette var utrolig lærerikt og morsomt. Og for Jens Petter og meg så har liksom åpnet litt dører og gått inn på dette feltet, så var dette her helt strålende. Du gikk inn på ting som vi har tenkt på og utdypet de allerede nå. Så dere to har virkelig på en måte opplyst oss for å bruke Nasjonalbibliotekets ord. Men nå er det Jens Petter og meg sin tur, og først meg. Og vi har gjennom arbeidet med dette materialet, så har vi funnet ting, tenkt på ting, som vi har syntes har vært veldig morsomme og inspirerende. Og det som jeg har sett på, og en dame som har inspirert meg, i tillegg til Sara, det er da Emilie Arntzen. Og jeg har da bladd opp i Emilie Arntzens lærebok i zoologi for gymnaset fra 1902 til plansje nummer 1. Og noen av oss vil kanskje kjenne igjen de to flyveøglene fra seminarinformasjonen. Figur 2 er da en ny eller en restaurert i Arntzen sin ord ramporhynchus som flyr, og figur nummer 3 er et Petrodactylus-skelett. Her, midt på titelsiden, nå peker riktig der, så ser vi at det er 10 plansjer. Og hva kan disse plansjene, som står i en lærebok fra gymnaset, si om samtidens kunnskap om naturvitenskap og måter å formidle dette på til gymnasiaster, til unge mennesker? Jo, plansjer i lærebøker er en god inngang til samtidens kunnskap, ideologi og pedagogikk, fordi de viser hva som er etablert kunnskap, hva som læreplaner mener det er samfunnsmessig viktig og riktig å videreføre til elever, og hva som er en akseptert og god måte å gjøre dette på. Bokens forfatter er Emilie Arntzen. Emilie Arntzen var biolog, og i 1903, året etter at læreboken utkom, tok hun som første norske kvinne doktorgraden i biologi i Zürich. Fra 1905 så var hun konservator ved Zoologisk museum i Kristiania, og var da sentral da museet i 1908-1909 ble flyttet fra Kristiania til Tøyen. Her på Tøyen nymonterte hun utstillingen og skrev museumsguide. Og hun var altså både forsker og formidler. Og læreboken i sosiologi viser hvordan hun brukte plansjer for å formidle, og i forordet så forteller hun hvordan dette skulle brukes av lærere og elever. Figurene i boken har ulike forelegg. Noen har hun sannsynligvis tegnet selv. Og dette flotte bildet av Petrodactylus var brukt tidligere, og her ser vi en utgave som er 50 år gammel, men jeg har skjønt og lært nå i løpet av dette seminaret at den er fra slutten av 1700-tallet. Første gang den ble brukt. Men her er altså en norsk utgave fra 1851. Emilies flyvende øgle gjør jobben sin i læreboken og viser de utspilte vingene i flukt. Men skulle tidens interessert allmennhet, inkludert barn og unge, bli mer revet med av dramatiske av fortidens flyvegler, var dette dramatiske bildet der den jakter insekter i et idealt landskapsbilde trolig langt mer fengende. Og bildet her er hentet fra boken Jordkloden før enn syndfloden. Og dette er en dansk utgave fra 1867. Emilie Arntzens spesialitet var svamper. Hun var Norges fremste spongiolog, og hennes arbeider var standardverk frem til 2014, faktisk. Og figur 1-4 på
plansje nummer to som vi har oppe her. Det er en utbrettsplansje. Det er et redskap eller en veiledning til elevene og lærerne hvordan de skulle arbeide når de skulle se på kalksvampen Leucandra aspera. Dette er altså forskningsbasert formidling til skoleelever. Ja, Emilie Arntzen skriver at hun bruker metoder i undervisningen som ikke er vanlige på den tiden. Men hun er overbevist om at den har sine fordeler. Hun har selv prøvet den allerede i middelskolen. Og middelskolen kom altså før gymnaset. I stedet for å gi elevene et pensum til gjennomlesning, ga hun dem en oppgave. For eksempel å sammenligne etter tegningene på plansjene de forskjellige virveldyrklassenes bygning. Og, skriver hun, dermed sikret jeg meg at de får kjennskap til gjenstanden, støttet på egne iakttagelser, i stedet for å reprodusere teksten i boken. Og hennes lærebok, undervisningsmetode, viste hvordan elevene kunne bli interessert i zoologi når de arbeidet etter den naturvitenskapelige metode ved hjelp av plansjene. Men hvis skolen kjøpte boken til Arntzen, og de hadde et mikroskop, så tilbød hun seg å rykke ut til skolen, altså reise ut til skolene, og vise mikroskopiske preparater. Altså, da fikk de se ikke bare bilder, men virkeligheten. Og denne boken, hvis dere vil se mer på den, så er den digitalisert, og den ligger i bokhylla. Takk for meg. Og nå er det Jens Pettersen tur. Takk til Bente Lavold for å gi oss Emilie Arntzen. Jeg heter altså Jens Petter Kolhøy. Jeg er kulturhistoriker og har jobbet som forskningsbibliotekar her i Nasjonalbiblioteket siden 2009. Vi skal nå se på det jeg har kommet opp med når Bente og jeg har diskutert materialet i samlingene som vi tenker er relevant for dagens tema. Det vi ser her er et digitalisert postkort med et verk av kunstneren Torolf Holmboe. Og la meg også starte med å si noen spørsmål, nevne noen spørsmål som kan være interessante å ha i bakhodet når vi nå ser på noen flere bilder. Flere av disse spørsmålene har allerede både Jørn Hurum og Sara Østlund Nilsson vært innom. Hvordan defineres en vitenskapelig illustrasjon? Hva er forskjellen på en naturvitenskapelig illustrasjon og et kunstnerisk uttrykk? Er det forskjell på krav til teknikk i utførelsen, nøyaktighet, hva med bruk av farger? Det har vi jo sett flere eksempler på, at det er av stor betydning, og tenk på det når jeg også viser bilder. Er hva en illustratør har brukt som grunnlag viktig, for eksempel om det er skisser eller fotografier fra eget feltarbeid? Hvilken rolle spiller begreper som tillit og troverdighet? Hvilken plass har følelser og dramatisering i naturvitenskapelige illustrasjoner, og hvilken betydning har kontekstene illustrasjonene presenteres i? Dette er et annet postkort, også med et verk av Torolf Holmboe. Han var i 1908 med på en jaktekspedisjon til Spitsbergen og Hopen. Han hadde altså observert isbjørner i sitt habitat. En annen kunstner, Fridtjof Nansen, som på 1920-tallet arbeidet med flere isbjørnbilder, inkludert dette litografiet. Dette eksemplaret i Nasjonalbibliotekets samling er fra 1986, da det ble utgitt i 5000 eksemplarer. Nansen, vet vi jo, han hadde i likhet med Holmboe absolutt sett isbjørner i sitt naturlige miljø, men når vi får se dette fotografiet, så forstår vi hva det var han brukte som forelegg for sin snusende isbjørn. Og dette er det Nansen selv som har fotografert i en dyrehage i Antwerpen i 1927. En annen isbjørn i en annen dyrehage, fotografert av Asbjørn Barlaup på 1930-tallet. Vi forlater Antwerpen og London og retter blikk mot nord igjen via en avisartikkel som dreier seg om den amerikanske professoren Richard Sutton,
Han var dermatolog og utga flere bøker om hudsykdommer, men han utga også bøker fra sine reiser. Han var storviltjeger og ivrig fotograf. I 1932 reiste 17 og familie med ishavsskuta ved det treffende navnet Isbjørn til Svalbard, og målet var ifølge Bergens Aftenblad 18. mai 1932 fangst av isbjørn og polarokse, som det er meningen å overføre til Amerika, isbjørnen til zoologiske haver, mens polaroksen skal utsettes i en amerikansk naturpark i Texas. Ved 17s retur til Bergen i slutten av juli forteller professoren til Bergens Tidende, og det er det vi ser her, vi så i alt 12 isbjørner på så nært hold at vi kunne ha skutt dem, men vi drepte bare 7. Her ser vi litt nærmere på ett av bildene i avisreportasjen, en slags grå silhuett, er det vel nærmest vi ser. Men bildeteksten slår fast hvordan vi skal tolke det vi ser. En svær isbjørn på grensen av sjøen og isflaket, eller på grensen mellom liv og død. Dette er den samme isbjørnen, men med flere detaljer og informative og stemningsskapende omgivelser. Postkortforlaget Mittet utgav flere av 17s fotografier som postkort, altså. Vi har sett en del isbjørner nå, og det er på tide med noen planter. Botanikeren Hanna Resvoll Holmsen, som nok også hadde sett isbjørner da hun var på Svalbard i 1907 og 1908, brukte fotografi aktivt i sitt arbeid. Hun var en pioner innen fargefotografi, og noen av hennes fargebilder ble gjengitt på trykk i den norske turistforenings jubileumsårbok i 1918. Ok, da har vi spinnet gjennom noen bilder, og de fleste av disse bildene, det er jo åpenbart at de har ikke blitt produsert som naturvitenskapelige illustrasjoner, men jeg tenker altså at de kan egne seg til å gå inn på noen relevante betraktninger som vi kan, ja, nettopp gå inn på i løpet av samtalen. I tillegg til de som jeg ramser opp i begynnelsen, så vil jeg nå legge til noen flere. Kunne alle disse bildene vi nå har sett blitt brukt som naturvitenskapelige illustrasjoner i sin samtid? Kunne de blitt brukt i dag? Eller er svart-hvit fotografier i sin fotografiske utilstrekkelige? Og blir fotografier fra dyrehager og naturparker sett på som juks? Det var min innføring. Det neste vi har på programmet er altså en samtale. Takk. Da har vi kommet fram til siste post på programmet for dagens bilder som kilder, der temaet altså er vitenskapelige illustrasjoner. Og vi skal nå ha en samtale mellom Jørn Hurum, Sara Østlund Nilsen, Bente Lavoll og meg, Jens Petter Kolhøy. Det vi pleier å gjøre i disse samtalene, det er at vi spør dere som hadde foredragene, om det var noe i den andres foredrag som dere har bitt dere merke i, eller gjerne vil si noe om, kommentere. Sara, vil du begynne? Ja, jeg tykte det var utrolig spennende å se hur teknikerne også ble gjennom tiden, da, at de ble mer og mer detaljrike, og nesten som et fotografi. Men de gjorde inte på den tiden några liksom förenklingar då för att liksom få fram budskapet då, för att vri till det, utan det var det mer liksom exaktheten som styrde tanken då. Det är väldigt väldigt olika från konstnär till konstnär och om forskeren selv også var kunstnerisk anlagt eller om det var andre som illustrerte. Mm. Og da, det kan du se stor forskjell på også. Så det er i alle teknikkene egentlig. Så er det noen ganger det er helt på trynet, og det andre ganger det er veldig bra. Mm. Og det ser vi også helt opp til foto. Altså, jeg hadde egentlig lyst til å ta med det også, hvor mye forfalskninger av fotoer som skjer. Der det redigeres så mye at det er ikke mulig å kjenne igjen objektene i det hele tatt. Altså når du ser de originale objektene og reiser til museet og ser de, for eksempel, når det er fossiler det er snakk om, så ser du det at de har klart å fikse så mye på fotoene at det er ikke omtrent samme objektet. Og så alle disse stilene kan da overtolkes ganske mye.
Men noen ganger så er det knallbra. Og det er jo de vi på en måte ser på og bruker da. Men også fotoer er veldig, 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 veldig retusjert ofte. Jeg undrer litt grann, når du bygger opp en fossil, jeg så noen sånne her dokumentarprogram på hur de hadde bygd opp en T-rex med de her nyeste teknikene, de hadde fått han og de hadde kommet på litt grann hur han lät, altså rösten, at det var litt mer som en alligator og ja, det var, hur bygger man upp liksom från att se en sån flat fossil benhög som ligger, hur bygger man upp liksom en verkligt djur ur det här? Alltså är det ungefär som krimteknologin tänkte jag på liksom när de kan framställa ansikter då med hur muskelfästena sitter i ansiktet och så kan du då se att den hade muskeln där och då blir det när de lägger på lager med muskel och vävnad att till slut så får ett utseende då. Fast du kanske inte kan veta färger och sånt. Eller hur jobbar ni paleontologer där? Ja. Från... det är ju väldigt mycket. Alltså där jobbar vi ju samman med goda konstnärer. Och de tar ju väldigt mycket utgångspunkt i nålevande dyr. Mm. För att se hur mycket, för exempel om du ser muskelspill eller inte hos krokodiller eller hos fugler i förhåll till hos dinosaurer, ikke sant? Hvis vi ska ta utgångspunkt i dinosaurer. Før så blev det ju sånt som det jag visste från Crystal Palace som är de första stora rekonstruktionerna. De är ju där är det bara feite svære dorske ting. Och så dukker de upp efter vart och blir mer och mer atletiska och det er en veldig morsom bok som jeg skriver om det, som heter The Last Dinosaur Book, som er en kulturforsker som ser på dinosaurfenomenet. Han sier jo det at dette endrer seg jo veldig på 1980-tallet med joggebølgen, da mennesker blir veldig opptatt av kroppen sin. Og da ser vi også den anatomiske detaljen hos dinosaurer blir mye bedre. Så rekonstruksjonen av dinosaurer og vår forståelse av vår egen kropp, det går faktisk parallelt. Okay. Så da ser dinosaurene ekstremt atletiske ut en liten periode. Alle løper, alle er veldig oppreist og sånn. Og så nå så er vi vel litt grann roligere på det, fordi at de kalte dem nesten sånn der shrink wrap dinosaurs, altså at du hadde bare skjelettet. Og så dro du bare plastikk på utsida, og så fikk du liksom, så bare krympa plastikken seg rundt skjelettet, og så ble det en veldig tynn sånn der, ja, en sånn en motemodell i Paris, ikke sant, som bare er bein. Så ble de sånn, og det er jo ikke sånn de var, altså de hadde jo en del muskler. Så der, det har de faktisk gjort med en del pattedyrskjeletter også for å vise hvor dumt det er å gjøre sånne ting. Så nå er vi mer på, som du sier, altså bruke mer kriminaltekniske måter å se på det, og du ser muskelfester hos krokodiller og hos fugler og sånn, og så kan du se hvor mye muskler som ligger på utsida når du har den type muskelfester, og så kan du se da hvor rund kroppen var, eller om han var smal, eller hvor mye kjevemuskler som satt i ansiktet og sånne ting. Kan man forstå hva de åt, altså om det var karnivorer, eller om det var vekstetter, ja, det, altså, på tenner og sånt på tenna ser du jo først og fremst om de spiser kjøtt eller ikke, men i tillegg så har vi jo mye, mye bæsj da. Så det er jo forstein av møkk er ganske vanlig, så det går an å studere både planteetere og kjøttetere ut fra, og tarmsystemet deres ut fra møkka. Så det er mange måter å angripe sånne ting på. Så har jeg en liten fråga. Er det bare en myt det her med at den her i Kina, den her drakmyten, at det skulle ha kommet ifrån at de hittade svære sånne dinosaurier? Ja, der er en annen bok som heter The First Fossil Hunters, som tar for seg de mytene, spesielt fra Gobiørken, for der er det så mye dinosaurer at de kaltes jo Mesozoic Sheeps, altså sauer fra Mesozoikum, fordi at det ligger så mange av dem rundt omkring i Gobiørken, spesielt den mongolske delen, men også den nordligste kinesiske delen. Og jeg har vært der, og det ligger dinosaurer overalt. Og de er...
de spesielt en type som heter Protoceratops, de har den formen på hodet som kinesiske drager har. Oh, ja. Så noen mener at formen, ikke lengden på dragene, de jo ekstremt lange, veldig mange av de kinesiske dragene, men formen på hodet kan stamme fra funn av hoder i Gobiørken, oh, ja, av Protoceratops. Men det mange som krangler fram og tilbake om det, altså, fordi de områdene ble ikke veldig utforsket før du begynte å få silkeveien. Så, okay. Ja. Dere snakker veldig bra sammen, men vi må litt tilbake til om du, Jørn. Hadde du noe som du tenkte over når Sara hadde sin presentasjon? Ja, altså jeg kjenner jo igjen veldig mange av de illustrasjonene som du viste fra disse tidlige lærebøkene og sånt. Arabella Buckley jo virkelig stjernen, synes jeg da. Det jo veldig trist med de der damene egentlig, at de ikke fikk lov til å utvikle seg sånn akademisk, men ble de som skrev populærbøkene på engelsk på 1800-tallet. Det var jo flere av dem som var svære. Altså, hun var jo også veldig god på evolusjon, egentlig, hun Arabella. Så jeg synes det var veldig kult at du dro fram henne. For hun har jeg også liksom oppdaget litt ved siden av, da. Men har du noen andre sånne favoritter av de damene? Ja, vi har jo fossiljegeren. Hva heter hun nå? Kommer jeg ikke ihåg. Mary Anning? Ja. Hon var ju, och hon tror jag faktiskt blev accepterad lite mer. Hon var väl liksom sedd som amatör. Hon hade väl ingen, men hon var väl, jag tror hon fick lite mer erkännande i alla fall, eller om jag inte helt. Ja, hon publicerade ju också några böcker då, men tegningarna hennes var ju extremt goda anatomiskt, och hon hade ju ingen skola i det hela. Nej, jag tror hennes bror gjorde några teckningar också ifrån de här tidigare fossila funnen som hon fann, så har jag för mig att brodern hennes John gjorde teckningarna. I några i alla fall de här tiderna. Ja, det är ju sån, det är lite sån där slör över det grejerna där, vem som gjorde vad egentligen. Ja. Alltså kanske han gjorde lite mer, men hon är liksom den som blir dratt fram idag då. Ja. Nej, hon är också en spännande dame från den tiden. Och hur Merian? Ja. Maria mer än Sibylla menar du eller? Sibylla ja. Hon var ju fantastisk, för hon åkte ju också till Surinam. Hon gjorde ju tydligen väldigt mycket såna illustrationer och kom ju liksom in i, kan man säga, överklassens lite entertainment också. Att hon skulle göra massa illustrationer, och i och med det så fick hon, om man säger, biljetten då, till att dra då i 2 år till Surinam. Och hon tog med sin yngsta dotter Dorothea dit. Och där uppdagade hon ju massor med, hon var ju extremt intresserad i entomologi då. Och extremt intresserad i metamorfosen. Och hon uppdagade ju massor med arter som inte var känd för vetenskapen, som hon beskrev. Och det är ju otroligt då att hon lyckas ju följa de här också, hur pupporna såg ut, larverna. Så jag undrar om hon måste ju ha haft någon sån lite, hon måste ju ha fångat in larverna och sett då hur de utvecklades. Det finns ju ingen annan chans att du kan veta hur den puppan tillhör den. Inte i tropikerna i alla fall, tänker jag. Så det må jo ha vært noe eksperiment bakomliggende der. Det har jeg liksom ikke riktig fått tag på, men... Nei, jeg bare... Men hun fikk jo malaria, så hun, hun åkte jo vekk. Altså, hun fikk jo dra hjem. Så hun ble jo rett og slett veldig, veldig sjuk. Men hun var nede der i 2 år i Surinam. Og 1700-tallet. Ja, og hun reste veldig for å gjøre de illustrasjonene. Bjørkspinnare lever jo på norra halvkloten, til eksempel. Altså, hun må jo ha vært på, og hun var på mange steder og gjorde de her tekningene. Så at, det var jo helt utrolig. Når jeg ser det som boksamler, så er det noe av det dyreste entomologiske verket du kan skaffe deg. Ja. De er utrolig vakre. Det koster jo som et hus i Holmenkollåsen. Ja. Hver bok. Ja. Fordi at hun også håndkolorerte eksemplarene selv. Ja. Og det er jo helt utrolig, altså, at du følger hele prosessen av bokskriving altså, til at du er med og kolorerer selv for at det skal bli riktig. Mm. Det er imponerende greier. Altså. Ja. Og like de her Scott sisters, Helena og Harriet Scott, de ritar ju ofta i bakgrunden på de här planscherna då, så ritar de ofta
kanske liksom städer eller byar eller halvdel, och de var ju inte påhitt, det var ju geografiska ställen, så du har ju som i efterkant kunnat sagt att ja, här ser du ner från bukten i Sydney eller var det du är någonstans, alltså du, de ställena finns fortfarande. Ja. Så de har liksom tecknat av landskapet bakom också då och satt dem helt i sammanhang, så du kan liksom geografiskt då se exakt ungefär var hon sätter de här objekten in då i teckningarna, de här två. Och de var ju parallellt begåvade, alltså de, men de hade lite olika stil. Men det är helt, det är som fotografier. Mm. Och det här gjorde de med handkolorering. Alltså på den tiden det var vattenfärger. Och de fick ju till de här fjärilarna att spraka. Alltså. Så den tekniken de använde måste ju ha varit helt otrolig. Alltså. Det kan ju, måste ha tagit väldigt lång tid att göra dem också. Och de visste precis vad de höll på med, för att jag menar, det är ju som de drog ju fram benen och antennerna, och de drog fram det som var arttypiskt. Och pappan var ju entomolog också till. Jag tror Bente bränner, men för Bente slipper till nu, så ska jag bara liksom kommentera att nu har du också besvarat ett par av de frågorna som jag ställde. Det ene var ju rätt och rätt detta här med betydningen för, alltså närhet till, alltså betydning för fältarbete, om det är liksom forskaren själv som lagar illustrationer eller inte, det är av stor betydning, det skönjer vi ju. Och så det med färger och handkolorering som du också var inne på i ditt inlägg. Men Bente vill nog säkert gärna prata om. Ja, jag tänker nog att det jag syns var morsomt när vi förberett oss, det var lite dinosaurerna som utvecklade sig och så ut som joggare i en periode. Men liksom då blir de väldigt barn av sin tid, eller av när de blir lagt. Men kan man då tänka sig att nå om 50 år framöver, hur vill de se ut då, eller hur vill de bli riktigare, eller går det framöver, är det en slags sån där idealtänking att det går framöver, eller vill de bara bli annorlunda? Altså det vi ser nå siden 1997 er jo at det flere og flere dinosaurer får fjær. Ja. Det vil vi jo se mer og mer av også i populærvitenskapelig litteratur. Og nå er jo også, viste jo den flyvøgla, den pterodactylusen. Nå har jo også flyvøglene fjær. Ja. Det er det nyeste, ikke sant? Mm. Det bare skjedde for et år siden. Så det har ikke kommet i populærlitteraturen enda. Så klart, ting endrer seg med nye funn hele tiden. Ja. Og vår forståelse av fjær er jo nå helt ute å kjøre, fordi at nå har jo både dinosaurer, både planteetere, kjøttetere, og da flyvøgler som ikke er dinosaurer, men som er øgler som er i slekt med dem. De har også fjær i tillegg til fugler. Så disse tingene endrer seg, spesielt det yttre utseende. Altså anatomien innvendig, som er skelettene, har vi ganske god koll på. Ja. Fordi at vi har hatt skeletter av hele dinosaurer siden 1850-tallet. De første iguanodon-funnene, og de første fra England og sånt. Men er de følsomme for sånn... Jeg tenker det du sier om disse joggerne, når vi ble opptatt av jogging, så fikk denne dinosaurene preg av det. Så det er en sånn kulturell ting. Ja, absolutt. Altså, men vi har jo fortsatt det i det norske språket at vi kaller folk en dinosaur hvis de er litt trege og bakstreverske. Ja. Og det er jo også på engelsk og andre språk. Så vi bruker jo fortsatt det på den måten, i stedet for å se på dem da som raske, kjappe. Mm. Og det henger jo igjen fra at det synet på evolusjon som var på 1800-tallet og begynnelsen av 1900-tallet, når ting bare blir bedre og bedre, ikke sant? Altså at vi er på toppen. Ja. Vi som lever i dag har utviklet oss lengst, så vi er vinnerne. Og det, Arabella Buckley er Winners of Life's Race, er det ikke det? Winners of... Jo, den ene boka henne setter jo akkurat det. Ja, det kanskje er det. Ja, så det er jo der, så det ses jo på som tilbakelagte stadier, ikke at de var best tilpasset til miljøet på den tida. Det er ikke det, men nå begynner vi å se på det litt annerledes da. Altså, meitemarken har jo like lang evolusjon som oss, men den er meitemark. Alle strever ikke etter å bli menneske. Men jeg tenker jo det med sammenhengen det står i, eller liksom landskapet de plasseres i. Liksom hvilken rolle spiller det? Hvor de er blitt avbildet og sett? Sånn. Jeg tror at det kan jo i og for seg være litt interessant, man sier, for dagens miljø. Jeg mener, når du ser hvor utbredningen av arter forsvinner eller sånt, så kan du ha litt feste i det. Altså, Martin, det finnes nok mange saker å anvende det til. Det kan jo også være litt
morsomt bare å se, men sen vet vi jo ikke heller om hun verkligen, altså om hon gav den bakgrunden, för hon tycker det var fint, men insekterna hittar hon någon annanstans. Det kan vi ju aldrig vara helt säkra på säkert, men det är ju Martin Rødvik har gitt ut en bok som heter Seeds from Deep Time, som tar för sig från då begynnelsen av 1800-talet när de börjar att rekonstruera ut från, och det är faktiskt plantorna som kommer först, för det är kullgruvedriften, det är så pass mycket kullgruvedrift så att de blir väldigt känt med vilka planter som är i kullgruvorna, så rekonstruerar de sumpar och sån ut från de plantorna, och efterhvert så när de börjar få ganska mycket koll på plantorna så börjar de att putta in dyr i det. Och så får du då alla rekonstruktionerna utöver på mitten av 1800-talet som då vi har sett några exempel på här idag, och den där för syndfloden, den fungerar egentligen från Frankrike, den väldigt kända boken som är en hel haug med upplag, och så kommer det engelska och tyska versioner som ligner väldigt, och de låner ju illustrationer av varandra alla sammen eller stjäler. Alltså detta här, de går igen och igen och igen genom hela 1800-talet, men efterhvert så får de några såna arketypiska illustrationer där de slåss eller där de står på en speciell måte och sånt, som gentas och gentas och gentas i 100 år. Den illustrationen. Så det, och jag har skapat en sån illustration själv. Hvis du googler Pliosaurus på nettet, så vill nästan alla illustrationer som kommer upp är av den hoppande illustrationen av en Pliosaurus från Svalbard som Tor Sponga tegnet til meg fra Bergens Tidende. Den er overalt på nettet. Det er den du får opp i Google hele tiden. Det er en sånn der Pliosaurus som kommer opp gjennom havet og som har en svanøgle i munnen. Den illustrasjonen har blitt sånn helt ikonisk for for Pliosaurer. Så det er litt sånn. Så när den faller så kommer det en ny ära då. Ja, men det är sånt det blir tatt upp då och brukt överallt, och du ser liksom att den blir brukt, och vi var väldigt obs på att den skulle gis ut gratis och utan copyright på sånt, så att vi fick spredde fort, ikke sant? Och den är överallt nu. Fantastiskt. Ja, ska jag säga, för jag tänker att disse här bakgrunden, för jag känner att bakgrunden är mer på en tids kolorit, är det där? Är det sån det? Eller är det mer liksom själva dyret som ändrar sig? Eller är det bakgrunden, eller på dessa bakgrunderna, om de på något sätt ger en kolorit tidskolorit? Jag tänkte också i förhåll till den barnlitteraturen. Det var ju bägge där lagde ju faktaböcker för barn, och du har ju lagt det nettop nästan. Ja, den har ju också bakgrundslitteratur, den med lexikonet. Dinosaurlexikonet. Och där har vi inte så mycket bakgrunder. Där har vi valt ut dyrene bara och fokuserat på vart dyr, men den trilogin som vi jobbar med i 5 år, som var Ida och monsterglarna på Svalbard och sjöskorpionen på Ringerike. Den där jobbar jag sammen med Stefan Hulsen i 5 år och Torstein Helleve på de 3 böckerna, och de är ju väldigt, där har vi jobbat väldigt, så där är bakgrunden basert på fossile funn de også, sånn at det ikke skal være noen ting som ikke er riktig i alle illustrasjonene. Så alle de, også bakgrunnsdyra, altså det er ikke en hvilket som helst bille som klatrer ved siden av Ida for eksempel, det er en bille som er finnet i den forekomsten. Så vi har, så det tok jo veldig mye tid og ble ekstremt detaljert, så vi brukte jo flere år på den første boka. Og det er jo malt i store malerier, hver av de illustrasjonene. Så der er jo ikke noe digitalt i det hele tatt, det er bare ordentlige illustrasjoner. Så det er jo, der tenkte vi jo internasjonalt med en gang, for det norske bokmarkedet er jo ikke stort nok. Så den er ute på ganske mange språk. Og det fungerte det, altså. Men det er jo da trenger du en fagperson, du trenger en innmari god, dedikert kunstner, og så trenger du noen som kan jobbe med språket, for fagpersonen er som regel ikke god nok til å bare jobbe med språk alene. Så derfor så var vi den treeren som har gitt ut så mange bøker sammen. Torstein er journalist, og Esther er en vanvittig kunstner, og jeg er fagnerd. Så vi har gitt ut en haug med bøker nå på disse emnene, og da passer vi på at bakgrunnen også følger at de er fra samme forekomst. Så det skal ikke være noen ting som ikke stemmer. Nei, Sara? Jeg synes den er så elegant, den her Ida, for at man har jo liksom, man kommer inn
Men man ser hon dör och det är liksom lite sorgligt och så blir hon begravd och hon är ju så söt också. Hon tittar ju på en annan. Jag tycker den är helt fantastisk den där boken. Och sen så ser man ju då hennes liv och hur hon klättrar och hur hon var. Men så tycker jag det är helt fantastiskt genialt grepp som ni har där. För att på slutet då så har ni liksom någon slags siluett så man kan liksom se vad det är för djur. Men, och då kan man gå in längst bak i boken och så ser man ju vad är det för djur som var i de där... Alla illustrationerna har nummer på sig. Så då kan man liksom gå och se på numren och det stör liksom inte berättelsen utan den kan man gå in och se på sen. Och det tycker jag var så otroligt elegant. Så då sugs man liksom in i den där världen då, utan att man blir störd med massa sådana... Utan det kan man se... Nej, det var en sån önske från mig att lage böcker som var den starten på de barnebøkene skulle være for barnehager, ikke sant? Og så skulle det være en faktadel etter som skulle være for de som er noe større. Og, det, og så, ble, så sa Esther at nei, vi må ha noe som er litt sånn morsomt også. Så da lagde vi alle disse rare konkurransene og litt mer humor på slutten da. Så det ble en sånn alle de bøkene er tredelte. Så det har vært veldig gøy alt prosjekt. Og du, Sara, er du inspirert av Jørn, eller er du, hvor har du din inspirasjon? Ja, det, jeg synes jo det er veldig fint. Jeg har jo ikke lest de andre bøkene, men jeg har lest Ida ganske gjennomgående. Jeg tykte det var veldig fint, så jeg har noe å se frem imot å lese de andre. Men så klart man blir inspirert, for det er jo liksom levendegjøre da, en ting som har vært død så himla lenge. Så det er jo, du ser jo, du får jo en forståelse for hur apan kanskje så ut og allting det, så, og tiden den levde jo alt. Og så er det jo en dramatisk fortelling også, så jeg synes det er veldig fint å klare av å liksom gjøre, jeg tenker med Synnøve Borges Steinhumla til eksempel, eller hennes bøker, hun har jo en hel rad med bøker. Hun følger jo et djur da, gjennom en hele året, altså. Og det her har vi jo kjørt med mange ulike, det er Kongeøystikken, og det er Salamanderen, og hun har en høg med bøker der, og de er veldig fine så. Men altså, jeg har en liten annen stil, for jeg skriver litt til eldre, og da gjør jeg så at jeg har liksom mer flere djur som jeg går igjennom da, og så har jeg liksom litt mer stykken til, kanskje litt foråldret som Asbjørnsen kommer jeg på nu, for at jeg går liksom, jeg har litt flere olika djur da, fast temat er jo overgripende da, liksom at jeg har en tematik som er overgripende og så samler jeg inn det, men så blir det flere olika historier da, til varje djur som står lite enskilt, så at man skal kunne, tanken er at man bare skal kunne lese en liten kort om varje djur, om man inte orkar läsa liksom hela boken, utan man kan läsa lite stycke. Det blir lite, kanske lite som en uppslagsverk. Ja. Så det är liksom, men så det blir ju inte någon sån här väldigt dramatik, men det är ju något som sker i varje stycke i alla fall. Så. Det blir litt sånn som den siste som vi ga ut nå før jul, som et livsfall i leksikon. Okay, ja. Der er det, den er litt mer sånn, der fokuserer vi på ett dyr av gangen, og det er uten bakgrunn, som du sa. Og der er det jo bare en sånn liten morsom tekst som har litt fakta i seg, men som egentlig beregnes på unger, da, sånn at de er... Jeg har hørt veldig mye at unge brukeren som lesetrening, fordi at den der hvorfor de er farlige for deg, som har blitt en sånn eget tema på hver av dem, der er det en liten siluett som viser størrelsen, så fant vi ut at nei, det å ha en sånn der menneske som står ved siden av en siluett av dinosauren, det er dritkjedelig. Så der er det dinosauren som river deg i biter eller sånne ting da, i siluetten. Så, men noen av dem ble faktisk sensurert av forlaget. Men... men de fleste er med fortsatt. Det er en sånn der humorgreie som har treffet veldig mange unger. Jeg får mye tilbakemelding på akkurat det der. De der små skala-modellene. De ser det skjer noe der også, ikke sant? Ja. Men det, apropos det, fordi det med størrelse, det var du veldig inne på i ditt innlegg. Og du snakket også om trykk i 1:1 størrelse. Fordi størrelse, dere. Altså, jeg mener, og din hårlus, hodelus, i denne illustrasjonen er veldig kul, fordi, ikke sant, du har jo et perspektiv i illustrasjonen. Jeg tenker, og dette er kanskje rett og slett bare en kommentar, ikke et spørsmål, fordi størrelse må jo være et kjempeproblem. Eller, hvordan løse det fortløpende i alle de ulike sammenhengene? Da? Det usynlige sammenhengene med dinosaurene i all sin velde. Jeg vet ikke, om jeg går til meg selv, så når jeg tenker ut teksten,
Det er jo det som kommer ofte først. Så ser man jo framfor seg liksom lite grann hur kanske bilden ska bli. Så det kommer liksom lite av sig själv, tänker jag, det där. Man har någon slags bild i huvudet när man skriver text eller man får en bild i huvudet och så det synkar ju ihop det där liksom. Så det är ju liksom inte att ett står helt utanför det andra. Och då är det väl med storlek, men det är såklart att man måste ju visa fram hur djuret ser ut då. Och på parasitboken som jag håller på med nu så är ju många av dem väldigt små. Och då kanske de inte blir så intressanta heller för liksom barnet då, så, utan då kanske man hellre tar lite andra grepp. Sen har jag ju en illustratör och en grafisk designer som heter Sam Klein och han är otroligt flink. Han gör ju designen på boken, men han fixar också till ofta mina illustrationer i slutfasen. Och han har ju den här, han är ju väldigt bra på att piffa upp dem lite. Jag kan göra dem lite sådär, det blir lite för tråkigt ibland, liksom, eller liksom noga. Ja, stingsillen ska ha tre piggar och de ska ha det. Och jag gör dem liksom, men alltså han är ju otroligt flink och lyfter dem till en annan nivå. Så där har vi ju ett samarbete då. Och det är jag väldigt glad för. Men det är något som vi, alltså genom vetenskaplig träning så är ju målstock. Alltså vi är ju, det sitter ju i ryggmargen på ett vart bilde du tar, så jag ser ju. Når jeg tar bilder nå av gamle bøker, så har jeg gjerne med en finger der også, for å vise størrelsen på boka. For at du har ikke noe forhold til om det er en liten bok, eller om det faktisk er elefantfolio. Det er veldig fint å ha et eller annet med, som i hvert fall forteller noe om en målestokk på noen av bildene. Og det er noen ganger så er det enkelt, andre ganger så er det helt umulig, spesielt i barnebøker hvis du skal ha litt action og sånt. Nå, det er ikke veldig mange som vet hvor stor en sjøskorpion som levde på Ringerike for 428 millioner år siden, hvor stor den egentlig var. Ikke sant? Og det, da, hva gjør du med det, ikke sant? Og det er ikke, der har vi ikke løst det i den historien da, i den boka. Har vi ikke brukt målestokk i det hele tatt, for det er ingenting du kan relatere til. Det er kun liv i vannet, og det livet ser så rart ut at det er ingen som har sett det før av de ungene som leser boka. Men da er det bak i den vitenskapelige delen, så er det målestokk. Da er faktisk jeg målestokk i boka for de forskjellige sjøskorpionene. Men det er ikke lett å løse bestandet, spesielt ikke populært, hvor stort egentlig ting er. For det er noe av det fra bokverden. Vi har jo ting her som digitalt kan se veldig, eller de ser jo ut som hva som helst. Og så er det kanskje en liten, bitteliten bok med noen få sider. Og det er jo så viktig for hvis man skal formidle dette her og si dette er en viktig bok. Og så venter alle, oi det er en stor bok. Og så kommer da denne lille pamfletten kanskje til Martin Luther, så starter liksom hele bondekrigene. Og så får liksom studentene og forskerne se dette her. Det var sånn det begynte. Så er det sånn, eller de store plakatene fra krigen, propagandaplakatene fra krigen, noen av dem var jo på en måte så store som dører, når de hang enda større. Og da skjønner de jo litt på en måte hvordan dette fungerte, hvordan folk reagerte på det og så det. Og det samme vil jo bli en sjøskorpion. Kanskje noen vil bli glade hvis lusene til Sara, liksom, de er jo bare egentlig veldig små. De er jo ikke store. De kommer ikke til å krype og ta deg. Jeg driver og lager nye utstillinger nå på Naturhistorisk museum om geologi, og en av de store problemene vi har der, det er DNA. Hvordan skal vi vise fysisk det med DNA? Hvordan skal vi få størrelsene til å fungere i forhold til hverandre hvis vi skal snakke om arvestoff? Vi har ingen løsning. Det tenker jeg faktisk kanskje nesten var en perfekt avslutning. Tida flyr, vi har vel holdt på cirka en halvtime kanskje. Vil du runde av? Ja, eller skal vi tillate oss? Vi bør jo ikke brenne inne med noen spørsmål. Nei, er det noen som vil si, har lyst til å si noe? Jeg tenker liksom på bevegelse, ikke bare storlek, men just liksom jeg tenker liksom, man har sett ett djur eller hållit på väldigt mycket som jag gjorde med stingsill då, det var ju min stora, eller fiskar i huvud taget har jag hållit på mycket. Så man känner hur de rör sig, man ser hur de rör sig, så det är liksom väldigt lätt och liksom på något vis. Men jag tänker med dig då.
Altså, jeg tenker liksom, jeg tenker en, om man ser en krokodil, de har jo de her benene, de rør seg så her liksom. Og så tenker jeg, hur får man fram de här, hur kan man tänka sig att, nu är jag inne på, inte inne på joggingspåret, men liksom just hur de rör halsen och hur vet man hur rörelse, vad var begränsningarna för rörelserna de hade och hur ser man det, hur kan man lista ut såna saker? Vi sätter akkurat, ögon och akkurat igång en masterstudent på det som jag ska ha möte med imorgon. Ja. Faktisk. Fordi at vi har irritert oss veldig svanøgler. Svanøgler, de lever i havet når dinosaurer lever på land. De har en sånn lang hals, så har de en feit kropp med fire luffer, og så en bitteliten hale bakerst. Så er det en sånn der Loch Ness-monster. Ja. Og de fremstilles på så mange forskjellige måter hvordan de kan bevege halsen. Og den halsen kan være oppi, på de største individene, så er vel den en 10-12 meter. Å, herregud. Bare halsen. Ja. Og det er en sånn greie som har vært diskutert veldig lenge. Fordi at disse halsvirvelene, da, det er jo 70-80 stykker av dem og sånt nå, som sitter etter hverandre. Og hvis du bare har den midten på halsvirvelen, så kan du jo bøye dette overalt. Men det vi har finnet på Svalbard nå, er at vi har finnet også den overbygningen som sitter på hver, altså det som kalles en nevralbue. Og de låser inni hverandre fra virvel til virvel bortover, så de begrenser bevegelsen. Sånn at nå skal vi bygge hele den digitalt, den der halsen. Så vi har en svær hals fra en veldig fin svanøgle. Og så skal vi bygge den digitalt, og så skal vi se hvor mye vi kan bevege. Og så skal vi skrive den ut i 3D. Fordi at da får vi plutselig litt mer. Fordi hvis du bare har sånne klumper etter hverandre, så kan du bøye det i alle retninger. Og det er akkurat noen forskere som har publisert, og den tror vi ikke noe på, den artikkelen. Så nå skal vi ta liv av den. Men nå har jeg bare en siste fråga. Altså, jeg tenker de har så himla lång hals som giraffer. Jeg vet, blodtrykket er jo et mysterium for giraffer. Jeg vet noen fysiologer som har vært og testet blodtrykket på giraffer eller forsket på det. För de har ju huvudet så himla högt upp. Men hur var det med svanödlarna? Vet man någonting om sådana saker? Hur löste de sådana? Nej, alltså, men de hade kanske de hade det rätt, rätt fram. Vi tror att de har väldigt begränsad bevegelse. Ja. Så vi skal, det er liksom hypotesen vår da, at de har en veldig begrenset, de klarer ikke å løfte så mye oppover. De har noe bevegelse til sine, men de har ikke noe særlig opp og ned. Så det skal vi prøve å bevise nå via gode knokler da. Ja. Og hjernestorleken da, hvor pass, hva tenkte de? Altså, hvor pass... Vi har finnet den første skallen, den beskrev vi nå for noen måneder siden, av en svanøgle fra slutten av juraperioden i hele verden, så har vi den eneste skallen. Og det er et dyr på 7 meter, og skallen er litt større enn en håndflate. Og hjernen er som det ytterste leddet ditt på lillefingeren. Og da er ikke plattet noe mer enn mat og sex. Ja. Nei, det er det du har da. Det er liksom det du tenker på. Lite jeg tror ikke. Krokodil har jo ikke veldig store... Nei, så de har ikke mye der. Der har vi også jobbet med illustrasjonene, da, fordi at den svanøgla, som vi kalte Britney, den som nå ble publisert, den har ekstremt store øyne, og det vil vi gjerne ha fram. Så vi har jobbet sammen med Stefan Hulsen og laget noen illustrasjoner av den skallen og den halsen, for å vise disse enorme pingpongballøya i dette bitte lille hodet. Det ser ut som en sånn der manga-tegning. Det er et utrolig rart dyr, altså. Og da trengte vi en kunstner som kunne virkelig vise dette når vi publiserte det. Så det var vel en fin avslutning, tenker jeg. Ja, for da er det min jobb å si tusen takk for at dere kom, og dette har vært veldig, veldig, veldig spennende. Virkelig veldig godt og veldig spennende. Og det gode er at vi kan se det om igjen og om igjen. Ja. Tusen takk. Tusen takk, og tusen takk til alle som har hørt på og så oss.